øl igjen da. Er det ikke det? Jo, nå er det tid med øl. Fantastisk. Nå er vi midt I torget på I Estland. Her har vi en venn, Roger Jonsen, filmprodusent I Norsk Media. Hans sønn, Gustav, min datter, Helena, som spiser nå en... Ja. Hvordan type det? Sjokolade. Det god? Ja. Så har du kona til filmfotografen, Dolores. Hun alltid like blid. Og selveste sjefen, Iver.